Statsbygg har mange spennende prosjekter, og vi er alltid på utkikk etter unge talenter. Til deg så kan vi tilby flere ting. Vi har både veiledning til masteroppgaver, spennende stillinger for deg som nyutdannet, og ikke minst et summer internship hvert år. Her kan du se litt klipp fra hva årets summer interns har gjort i Statsbygg. Av mine andre venner som har sommerstillinger i år, så tror jeg jeg er absolutt en av de som har trukket etter de lengste strålene. Det beste med internshipet er at vi har fått muligheten til å være med på utrolig mye forskjellig, og ikke minst det å jobbe med veldig mange flinke fagfolk og studenter. Jeg føler blitt mye mer rustet til å skulle jobbe. Sånn, jeg føler jeg har fått utrolig god læring av og ikke bare skulle tenke teoretisk å være på skolen, men fått en helt ny tilnærming til hva jeg skal gjøre videre. Statsbygg sitt internship er jo en veldig ettertraktet sommerjobb, og bare det at jeg får jobbe med relevante arbeidsoppgaver og tverrfaglig arbeid, tror jeg vil være en stor fordel når jeg skal ut i arbeidsmarkedet.